Det er flere vakre, flere. Vakre strender. Nærheten. Helikoptere, helikoptere. Kan. Slottet. Ligger. I. Skuffen. Hva er hovedstaden? Jeg pakker til turen. Pakker. Til turen. Flyet lander. Flyet lander. Morgen. Jeg kan fly. Jeg kan fly. Venn, mine. Hovedstaden. Hovedstaden. Er. Rolig. By. Mine damer og herrer. Mine damer. Herrer. Lande snart. Helikopter, helikoptere. Kan. Lande. Dette, været.